funksjon her. Du er nødt til å jobbe med makten din. Hvis ikke får du gå til andre siden du også. Du er nødt til å kontrollere gjengen her. Det er derfor du står her. Du er en vakt her, ikke sant? Du er ikke en filmmann. Nei. Ja, men du skal også passe på gjengen her. Det er hovedoppgaven din. Det er derfor du har fått lov å stå her av politiet. Så ikke får du gå over.